Velkommen til forum i dag, og med meg i studio så har jeg Ole Henry Halleraker. Velkommen til deg. Tusen takk, Anita. Ja, velkommen igjen, for å si, for det er ikke så lenge siden du var her i forbindelse med valget. Hvordan gikk valget for deg i øynene? Ja, for konservativt nasjonalt så gikk valget veldig bra. Dessverre så kom ikke jeg inn, men det betyr jo bare at vi samler styrkene til ny innsats. Så dere gir dere ikke? Nei, det går ikke. Før vi snakker om Israel, for det er vi jo nødt til, det er der det dreier seg om akkurat nå, men så synes jeg at du som tidligere friskolerektor på Stord, hva synes du da om regjeringen sine halvmilliardskutt på friskolene? Jeg tenker på en side at det er veldig forutsigbart med den regjeringen vi har, fordi at de ønsker ikke å ha privatskoler eller friskoler. Så akkurat det forbauser meg ikke. Jeg synes at argumentasjonen deres er veldig kreativ. Når de snakker om at de skal bringe rettferdighet inn mellom offentlig skole og friskole, når vi vet at friskolene bare får 85% av det som andre elever får. Da kunne de jo tatt det helt ut da. Ja, ikke sant? Så min holdning er jo det at de burde gå andre veien. Ja. De burde følge opp til 100%, for jeg mener at pengene bør følge eleven. Ja. Tror du på denne utsettelsen som er gjort nå, at det skal... At kuttet skal reverseres, revidert, altså til våren? Nei, jeg tror ikke på det. Jeg tror det at hvis ikke nå friskolene presser og presser, så kommer det bare til å bli en annen kreativ kutt. Så den store demonstrasjonen, den må gjentas utover våren. Er det egentlig ikke utover våren? Vet du hva? Revidert blir behandlet i regjeringen i februar en gang, og så kommer det i 1. mai, stort sett, rundt 1. mai i alle fall, til Stortinget. Riktig. Så de må ikke tenke på juni når det skal behandles. Det Nei, er faktisk de må ikke slippe opp trykket nå. Nei. De må holde trykket i disse månedene fremover, det er de nødt til. Og dette betyr jo, ikke sant, at skoler som er kombinerte, som altså har fra 1. til 10. klasse under samme tak. Er det mange skoler som har det? Det er av friskolene, så er det en del av de som har det, ja. Vi på Stord har det, ikke sant? Og det regjeringen sier, det er at hvis de er hvis de tilhører samme enhet, så skal en telle opp til 42 elever, og så får de den lavere satsen. Mens reglene i dag er 42 på barnetrinn og 42 på ungdomstrinn, som er andre 84 elever før de får den lave satsen. Og for en skole som da mister den høye satsen til hele ungdomstrinnet, så betyr det altså i det maksimale problemet er 6,5 millioner per år. Ja. Ja, det er mye penger. Ja, det er nesten uhåndterlig for under 100 foreldre. Ja. Ja. Så hadde det betydd dette for den skolen som du ledet, eller vil det bety det for den som du ledet? Nei, fordi at vi enda ikke har 42 elever. Men i det øyeblikket vi går over 42 elever, som kan skje i løpet av 1 til 2 år, så vil en begynne å merke det. Ja. Ja. Dette her kunne vi snakke veldig mye om, men jeg tenker og ber for fred. Tenke på og be for fred for Jerusalem kontinuerlig nå. Ja. Og du ble ikke folkevalgt, men du er altså leder for konservativt i Øygarden kommune. Stemmer. Og skriver leserbrev, har jeg sett, på, om Israel. Ja. Og hva mener du om at Stortinget vil anerkjenne en ikke eksisterende palestinsk stat? Hva synes du om det? Jeg lurer på hvilken virkelighet det er vi befinner oss i. For å anerkjenne en stat som ikke finnes, det igjen så må jeg kalle det for å være snill kreativt. Det er en helt urimelig sak å gjøre noe slikt. Og det forteller at noen har drukket for dypt av Hamas sitt beger.
Hvordan kan desinformasjonen ha blitt så stor i det norske samfunnet? Eksempelvis så påberoper Rødt hele tiden og mange andre at folkeretten, at Israel bryter folkeretten om okkupasjon som hovedproblem når det er massakre av massevis av bosetninger og småbyer i Sør-Israel som begynte denne krigen. Og folkeretten er jo de facto på Israels side. Hva er det som skjer? Hvorfor blir det ikke en reell debatt om dette? Og jeg tror svaret er veldig enkelt. Ja. Jeg tror svaret er slik at hvis jeg spør deg, har du lest folkeretten? Så sier jeg ja. Så sier du ja. Men jeg tror at veldig mange vil si nei. Og jeg tror veldig mange ikke vet hva folkeretten består av. Jeg tror at svært få har satt seg inn i hva Haag-konvensjonene sier. Jeg tror svært få har satt seg inn i hva Genève-konvensjonen sier, og hvilke kapitler Genève-konvensjonen har. Og Genève-konvensjonen om beskyttede personer, som er den som er mest gyldig, og den som de spiller på hele veien, den har en del forutsetninger. Den skiller befolkningen mellom den krigførende og den sivile. Og det gjør den ved at de som er krigførende skal være merket. Og når da Hamas bruker folk som ikke er merket, så er det sivile de bruker. Og da er ikke de sivile lenger beskyttet. Det samme gjelder sykehus, skoler, boligblokker, moskéer eller hva det nå er. De skal være tydelige merker, sier folkeretten. Når da disse som er tydelige merker oppbevarer krigsmateriell eller soldater, så mister de beskyttelsen i henhold til folkeretten. Ja, så Israel bryter ikke folkeretten når de går inn i Sifa-sykehuset, som de for øvrig ikke har gjort, ja. Men de har omringet det, og de sørger for, de prøver å gi medisin og brennstoff til de som er inne i Sifa-sykehuset. Men i Sifa-sykehuset så er det minst 5 headquarter, altså hovedkvarter, for Hamas. Altså inne på et sykehus. Mm-hmm. Det er de som bryter krigets lov. Og dette sykehuset er jo et lite mirakel i seg selv. Ja. For hvis du leser en del av desinformasjonen som kommer, så er jo det sykehuset bombet. Men det står jo der fullstendig likevel. Så det er jo et aldri så lite mirakel, hele greia. Hele greia, ja. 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 Så litt galgenhumor oppi det hele, men jeg tenker folk skal være veldig forsiktige, både politikere og medier og andre skal være veldig forsiktige med å påberope seg folkeretten, fordi det er faktisk noe som skal avgjøres av de som har kompetanse til det. En kan mistenke det, en kan ha sin mening om det, men en kan ikke si at Israel bryter folkeretten uten å føre en argumentasjon for det. Men så sier de jo at Israel bryter folkeretten fordi at de okkuperer for eksempel Gaza. Men da har de jo faktisk ikke vært siden 2005. 2005 trakk de seg ut, og ikke bare trakk de seg ut, men de fjernet alle jøder fra Gaza. En del av de med makt. Fra da av har det ikke vært jøder i Gaza. Og det er jo en pussig sak å okkupere et land som man ikke er til stede i. Ja, det er ingen okkupasjon. Dessuten er det nummer 2, og det er folkeretten, slik han står skrevet, og som du og jeg da har lest, som viser at Israel har rett til hele området. Judea og Samaria også. Mm-hmm. Det er aldri blitt noen avtale. Altså, araberne har sagt nei til en deling av landet. Mm-hmm. Og da er det både situasjonen slik han var i 1920, i San Remo, i Folkeforbundet, 22, og i FN-pakten, paragraf 80, så er dette området, de har lagt fred med Jordan, sånn at det som var en del av Palestina-mandatet, var Jordan,
Så det er fraskrevet. Mm. Men resten har de folkerett på til å bygge og bo. Ja. Ja. Og det er realiteten. Det er realiteten. Ja. Hadde palestinaraberne, også Arafat, hadde han sagt ja til avtalene. Israel har sagt ja til 10 av 12 mulige fredsavtaler med avståelse av land og diverse andre ting. Mens araberne har sagt nei til disse 12, nei til 11 av disse 12, og ja til den der de var en statsløsning. Ja. Så saken er den at Israel har sagt ja, og palestinaraberne har sagt nei, og derfor har de ikke fått noe land, og derfor har de ingen rett til landet. Det som jeg tror alle må ha klart for seg, det er at det har aldri vært tydeligere enn nå hva det er palestinerne vil, hva det er Hamas vil. Og det er fra elven til havet. Mm. Og det hører vi over hele verden blir nå messer. Som betyr at Israel skal utryddes. Enten skal jødene fordrives, eller så skal de drepes. Det er det det går i, og det er det eneste Hamas kan akseptere. Og det må en være klar over at det er da vi snakker om folkemord. Det som foregår i Gaza nå kan ikke under noen omstendigheter kalles for et folkemord når Israel ber det palestinske folket om å evakuere midlertidig til et sikkert område som Israel har opprettet i henhold til folkeretten. Og der sørger de også for forsyninger i sammen med Egypt så mye som de kan. Ja, det siste tallet jeg så var det at det hadde gått inn over 18.000 tonn med hjelpesendinger. Ja, over Rafah. Mm-hmm. Altså over grensen mot Egypt. Ja. Ja. Hvorfor er det ingen av våre politikere som vet at Jordan ble opprettet som en palestinsk stat? Altså at vi har en tostatsløsning. Altså, det er jo to måter å forstå det på. Det ene er at de er kunnskapsløse. Det andre er vrangvilje. Og det er i grunnen ikke andre måter å forstå det på enn de to. Fordi at historien er historien, og det er fakta. Det kan ikke omskrives. Nei, det kan ikke omskrives. Ja. Hva synes du om mediedekningen av Gaza-krigen nå da? Hvis du spør om den norske mediedekningen... Mm-hmm. Jeg kan spørre om begge deler. Ja. Den norske mediedekningen er vanvittig ensidig. Vi har heldigvis noen kristne medier. Kan du si han Norge i dag? Jeg kan si Norge i dag, for det er en av de. Ja. Og jeg synes at de har klart å behandle situasjonen på en langt bedre måte enn de sekulære mediene. Ellers så ser vi vel det som vi har sett før, nemlig at spesielt NRK er veldig, veldig ensidige. Og jeg vil si fordomsfulle. Slik at jeg for min del er vel der at jeg har ikke tillit til norske medier i det hele tatt. Jeg leser de hver dag. Men det betyr ikke at jeg stoler på dem. Så jeg for min del, jeg tar inn store internasjonale mediehus. Som for eksempel Fox og CNN? Og Fox ser jeg på, CNN ser jeg på, New York Times leser jeg, jeg leser Wall Street Journal, jeg leser Washington Post, jeg leser Jerusalem Post, jeg leser Israel i dag, jeg ser på Haaretz, så jeg ser på en del forskjellige. Det har en fordel å være pensjonist. Ja. Ja. Ja da, og jeg også ser på og hører på disse her amerikanske store mediekonserner og mediehusene og, og også en del podcaster som er eller på YouTube for å kommer i balanse når det gjelder, fordi at de uttrykker faktisk det som jeg vet. Mm-hmm. Det er ikke, jeg føler meg ikke fremmed da. Nei. Nei.
Og jeg tenker bare en sånn sak som når, når Israel ble beskyldt for å ha bomba det sykehuset som jeg nå ikke kommer på navnet på. Nei, det andre. Det første. Ja, det første. Ikke sant? Og NRK var ute og sa det, og flere andre medier var ute og sa det. Og går til internasjonale medier, så holder de igjen. For de vil ha det bekreftet. Og når da det viser seg at norske medier har rapportert feil, og der kommer anmodning om å beklage, så vil altså ikke NRK beklage. Og begrunnelsen er at det er så uklart i en krigssituasjon. Og derfor kan de drive med desinformasjon. Det er ikke akseptabelt. Og så får man massene av folket til å rase på grunn av at det ser så fælt ut. Ja. Og så er det altså Hamas som er ansvarlig, eller islamsk jihad i dette tilfellet, som er ansvarlig. Og så står jo store deler av sykehuset fremdeles for øvrig. Men i går så kom det jo et barnesykehus på en annen del, jeg klarer ikke å huske, det er jo arabiske navnet der, sånt. Jeg husker ikke navnet, men det var et barnesykehus, og der hadde de ikke bare funnet hovedkvarter fra Hamas, men de hadde også funnet våpenlager under et barnesykehus. Det er brudd på folkeretten. Det er brudd på krigens lover. Det er brudd på alt som heter lov og rett. Og så har du han kommandanten som de tok på et sykehus nå i helgen, som holdt 1000 pasienter som gisler. Vi må håpe at Israel får framgang, og det ser ut som de klarer det, og at de klarer å rydde opp i alle fall en del av denne elendigheten som er. Vi hører jo også Hamas sine stemmer fra utlandet, for lederne, hovedlederne av Hamas befinner seg jo ikke på Gaza. Men de sier det som vi vet, nemlig at de er villige til å offre palestinske sivile, kvinner, barn og eldre, sier de, i sitt blod for å bekjempe den sionistiske, de sionisterne. Ja. Så det er sant, slik som det var sagt også i begynnelsen, til og med Huitfeldt. Sa da at det ser ut som Hamas bruker sivile som levende skjold. Hun fikk ikke ut noe menn da. Ja. Det var der som var problemet hennes. Ja. Så det blir altså bekreftet. Men likevel så snakker de på TV og norsk TV om at de skal ha en tostatsløsning. Det skal være en demokratisk tostatsløsning, en demokratisk Israel, demokratisk palestinsk stat. Og Hamas kan jo styre den ene, det vil si noen av de mener i alle fall at Hamas kan styre den. Hvordan kan de påstå og tenke at Hamas med sin ideologi skal være demokrati på noe som helst vis? Men det en må forstå her, tenker jeg, det er at de politikerne som sier disse ting, de befinner seg i en marxistisk forståelse av verden, der det handler om undertrykte og de som undertrykker dem. Og der de undertrykte har retten, og de som undertrykker de, er de skyldige. Og i den forbindelse så ser de Israel som undertrykkeren, og Palestina som de undertrykte. Og jeg er enig i at Palestina er de undertrykte, men de er undertrykte av Hamas, ikke av Israel. Og samtidig så mener jeg at hele dette bildet, jeg er uenig i premissene for dette bildet. Så der ligger nok en del av svaret når det er at det gjelder norsk politikk. Og samtidig er de overhovedet ikke villige til å se at Hamas er en ulykke for kvinner. Det er en ulykke for alternativ kjønnsideologi. Det er en ulykke for de som ikke bøyer seg under diktaturet. De tingene synes ikke å telle noen ting som helst. Og derfor så aksepterer de at penger som går inn til Palestina ifra FN, ifra forskjellige nasjoner verden over, at disse pengene blir brukt til
å bygge disse tunnelene, til å hope opp massevis av våpen, til å trene soldater, men også til å indoktrinere barn fra de er små av, til å hate jøder, til å drepe jøder. De har skuespill på skolene som de framfører for foreldrene. Både du og jeg har sett disse, og mange har sett disse, der hele skuespillet går ut på å drepe jødene. Og der det å være martyr glorifiseres. Og det som jeg har sagt tidligere, det gjelder også her. Hvorfor ville venstresiden i norsk politikk ha forkynnelse ut av norsk skole? Rett og slett fordi det virker. Derfor. Og dette er forkynnelse. Ja. Ja. Da kunne jeg bare si dette på idag.no, altså på Norge i dags nettside, så har vi hatt en video liggende ut ganske lenge, der de intervjuer små barn i Gaza om hva de lærer på skolen, og det er til å få en mareritt av, rett og slett. De lærer å hate jøder, de lærer å hate og ønske å drepe jøder, de ønsker lærer å og ønsker å bli en martyr eller selvmordsbomber, og til skyte alle. Og små, søte barn sier dette som om de skulle ha snakket om Disney World. Ja, og samtidig så tror jeg vi må også si at jeg tror at den norske befolkningen, som da blir matet med bilder av krigsoffre i Gaza, selvsagt vil humaniteten i oss skrike. Når vi ser mennesker som lider, når vi ser mennesker som blir såret og som blir drept, selvsagt vil humaniteten i oss skrike. Men da skal vi også huske at det er ikke mer enn 80 år siden at sivilisasjonen måtte presse tilbake et annet terrorregime som var nazistene. Og der vi fra det dagen av presset gjennom hele Europa, helt til Berlin. Og 38 millioner mennesker mister livet, og blant de 2 millioner barn. Og hver eneste en av dem var en tragedie. Og samtidig så er det fryktelig vanskelig å peke tilbake og si at det var umoralsk. Det er veldig vanskelig å bekjempe en terrororganisasjon uten, som bruker sivile som skjold, uten at man får død og elendighet. Nei. Men det vil man få uansett, for hele tiden så er det død og elendighet i deres spor. Og Vesten, og Macron, han sa det at Vesten må gå sammen og bekjempe Hamas, slik Vesten gikk sammen og bekjempe IS. Og vi har samme kampen. Jeg skulle ønske at norske myndigheter også skjønte det. Hvis du vil vite mer om dette her, så kan du gå inn på Norge. Kjøp av Norge i dag. Du får 5 uker gratis hvis du ringer 55 92 29 00. Og kan prøve, fordi at er det noe som er sant i disse dager, så er det at den avisen taler der andre tider. Vi har bare noen sekunder igjen. Vi er i en farlig situasjon. Kan det eskalere i Midtøsten slik at det blir veldig farlig? Det kan det. Det kan. Dessverre. Ja. Fordi at vi ser at det skjer ting i nord. Og jeg har vanskelig for å tro at Iran slipper unna. Ja. Og da kan det bli farlig. Kan du si løsningen for de sivile på 5 sekunder, sivile i Gaza? Hva skal verden gjøre? De sivile i Gaza må til den sikre zonen, og Israel har ikke satt noe tak på hjelpesendinger. Takk for at du kom, og takk for at du kom, Hallerøkke. Og takk for at du så på, og nå fikk vi ingen speakerskåne. Hver uke får vi rapporter fra den verdensvide vekkelsen om menn og kvinner som blir frelst og tar imot Jesus over hele landet vårt. Les historiene i avisen Norge i dag. Bestill på 55 92 29 00. Bestill i dag.